Okay, let's go. Dette er da vinner loser quarters, et eller annet. Nei, ikke quarters, det er vel enda en. Jeg vil støre enn før det. Da er det OG Snasen. Jeg tror de spilte første gang i går en gang, når vi hadde sånn smashfest hjemme hos Snasen. Det var hype. Jeg tror de første gang spilte det, da. Jeg vet. Man snakker litt om de hyggelige første. Skal vi se, jeg vet ikke hvem som vant da. Men vi får se hvem som vinner nå. Og hittil ser det ut som det er Tuffy som leder. Og det gjør han jo. Man må også huske på at Tuffy veldig fort dør av en tilfeldig forholdsmash eller lignende. Hvis han mister en rest, kan han potensielt dø veldig fort. Oi, men han kan få en spike. Den var veldig fin med vindmusikk. Litt av en spike. Men hvordan, nei, han fikk ikke edgeguarden. Der kommer bombe pressure. Og det er perfect shield damage, så slappen, eller pound. Som vanligvis har veldig mye shield damage. Kommer han til å prøve igjen? Ikke en spike. Det er ikke utsukkommelig, men hvis det er lingering hitbox, så kan det treffe. Hvor er du? Eller bombe? Bomben! Det var veldig bra spill. Bommet Tunic sprenger mye tregere enn bommet Link. Men likevel så klarte han å overleve. Men der kommer det en rollout. Som... Rollout tar i stoppen. Så nå er det... Det er forholdsvis stort. Det er ikke noen klar vinner hittil, siden vi så første oppnått. Det var en spike som tok den. Så hvis han ikke får, hvis han klarer å holde seg unna de, og så tilfellig en kanskje, så kan han fort finne tilbake. Synes snart det er for nøy. Men det er tøff, har det med å dø tidlig. Det blir plukket av komboer for eksempel. Så... Vi får se hvordan det går. Nå er det plunnet 22%, som betyr full rare, up rare, back rare. Da finner seg stokken, som vi så det. Og nå ser det ut som Snasen er ganske dominerende ledelse. Men der kommer det dobbelt backer. Backer deler veldig mye damage i sine spillet. Oi, det var en fin bombekart. Fikk ikke gjort så mye bombe, men du har en fint allikevel. Så stylish ut. Måtte slippe shield for å perfect shield, vet du. Det man må. Og... Oi, der var rest. Klar, hva er det han prøver? Det var litt av en rest finish, men... Han prøvde det. Er det bedre enn nå? Er det bedre nå, eller skal jeg sette det enda lavere? Jeg skal fikse det når... Jeg kan fikse det etter matchen her. Oi! Åh! Ok, jeg fikser det. Jeg må gjøre det på en annen måte. Sorry. Der ja, der kommer den. Jeg skal fikse lyd nå. Blir skjermen lame nå?